Og temaet er jo da USA sin klimapolitikk under Biden. Vi har jo, jeg håper alle er klar for en 180 graders omdreining i forhold til hva som har skjedd under Donald Trump. Det er nesten som man kan få kink i nakken når man tenker på hvordan det gikk fra overgangen til mellom Obama og Trump. Og nå kan vi forvente oss en like brå overgang. For det som skjedde da Trump tok over etter Obama var jo nettopp at at Trump satte i gang med en enorm tilbakerulling av klimapolitikken som Obama hadde satt i gang. Og det var over hele linja. Det store målet var å fjerne mest mulig av reguleringer som hadde blitt innført under Obama. Og det gjaldt både luft, vann, atmosfære, biodiversitet. Trump satte i gang allerede i mars 2017 med å innføre en generell presidentordre om at flest mulig reguleringer skulle fjernes i løpet av hans presidentperiode. Og gikk i gang med et systematisk arbeid for å fjerne flest mulig reguleringer for at det skulle bli mindre hinder for økonomisk aktivitet og mindre reguleringer som skulle liksom være byråkratiske hinder for industrien. Så når vi står igjen etter 4 år med Donald Trump, så kan man oppsummere som New York Times har gjort på det bildet som jeg har satt inn her, der 84 tilbakerullinger av miljø- og klimarelevante reguleringer er blitt gjennomført, og 20 fortsatt er underveis. Så dette er den arven som Trump etterlater seg etter 4 år. Og Biden får en kjempestor jobb med å nå starte arbeidet med å få USA på et annet spor på klimapolitikken. Og det har jo Biden virkelig snakket om mye i valgkampen, at klimaproblemet er et altomfattende problem som angår hele økonomien, som må tas fatt i med en gang, og som er en av de store fire store samfunnsutfordringene som USA står overfor i de neste årene. Og det som er også spennende i forhold til det som har skjedd før i amerikansk politikk, så er det jo at klima har blitt på en måte snakket om litt i andre rekke, mens nå prøver Biden og Harris virkelig å dra klima opp på førsteplass, på en måte inn i alle de talene de har holdt, så har de snakket om klima i forhold til økonomisk at USA må komme seg opp igjen økonomisk etter covid-krisa. De snakker om klima i forhold til helse. De snakker om grønn omstilling som en mulighet for å lage nye jobber. Så klima er virkelig blitt et sentralt fokus i Bidens politiske plattform. Og det er veldig store løfter som blir gitt. Som Anne allerede var inne på, så har Biden lovt at USA skal til netto null utslipp innen 2050. Og det er et voldsomt løft å få det til. Og det første steget på veien er en karbonnøytral elektrisitetssektor innen 2035. Det er mye som må gjøres innenfor USA sin strømsektor hvis man skal få til det. Det er fortsatt en del kullkraft igjen i den amerikanske strømproduksjonen. Dette har gått veldig mye ned etter 2007, da USA for alvor kom i gang med skifergassproduksjon og fikk et helt nytt produksjonsnivå av naturgass, sånn at man kunne fra 2007 og utover få til en omstilling i strømsektoren mot mer gass og mindre kull, noe som har gjort at amerikanske utslipp har gått ned siden 2007, og ligger nå nede på rundt 1990-nivå. Men det her er jo ikke nok hvis man skal nå de målene som Biden har satt
i den klimaplanen sin med å få en karbonnøytral elektrisitetssektor innen 2035. Så det er et stort løft som må til videre. Og derfor så har Biden lovt at han skal jobbe for å få til en klimalov innen sitt første år som president. Og en klimalov har vært forsøkt fått gjennom den amerikanske kongressen tidligere. Da har det vært mye fokus på å få til et kvotehandelssystem. Det har vært avstemninger og debatter om en klimalov med et kvotehandelssystem flere ganger i løpet av årene som har gått. Så i 2003, i 2005, i 2008, 2009, så var det debatter rundt klimalov i kongressen uten at det gikk gjennom. Nå har Joe Biden ikke konkret lovt at han skal innføre et kvotehandelssystem, men han har sagt at en ren energistandard skal være en del av klimaloven som han vil foreslå. Så det er et konkret løfte. Og det her kan det hende at det er mer enighet om i kongressen enn et kvotehandelssystem. Uansett så vil, altså selv om det ikke er konkretisert enda, så vil vi nok antageligvis få en eller annen type karbonpris inn i en sånn klimalov, uten at vi vet akkurat hva det skal inneholde hittil. En annen ting som Biden vil prøve å få tilslutning til i kongressen er 2000 milliarder dollar som skal brukes til investeringer og budsjetter for å få til klimatiltak i løpet av de første 4 årene som president. En veldig stor sum med penger, og det kan sammenlignes med det som EU har foreslått for sin Green European Deal. Det er litt i samme prisklasse som det, og det her vil jo da ført litt voldsomt løft i forhold til investeringer som kan gjøres i forskning, energiteknologi, infrastruktur og så videre. Jeg skal komme litt mer tilbake til det etter hvert. Et element som er nytt i Bidens klimaplan, og som vi også ser i European Green Deal, er fokuset på environmental justice og en rettferdig omstilling. Og det her er helt klart et element som er kommet inn i Bidens klimaplan gjennom press fra venstresiden i det demokratiske partiet. Det har gjennom en del år vært fokus på den her Green New Deal i USA, som Ocasio-Cortez og Ed Markey har fremmet i House of Representatives. Og i 2019, og som kom etter en lengre debatt innenfor miljøbevegelsen i USA. Og Green New Deal har gitt inspirasjon inn i klimaplanen til Joe Biden, helt klart. Ikke minst gjennom å få med det her elementet med environmental justice og en rettferdig omstilling. Og det det går på er rent konkret at de mest sårbare gruppene i samfunnet skal tilgodeses gjennom investeringene og det løftet som skal gjøres i klimapolitikken i årene som kommer. Så de som er hardt rammet av forurensning og som kan bli hardt rammet av klimaendringene i fremtiden, de skal tilgodeses med en stor del av pengene som skal settes av. 40% er tallet som er nevnt fra Bidens side. Likeså så er det et fokus på å ta vare på de som blir rammet av omstillingen i form av å miste jobbene sine, for eksempel i kullindustrien eller etter hvert også i olje- og gassindustrien. Og de skal tas vare på og tas med videre, sånn at det er liksom no one left behind som er det som er fokuset og viktig, et viktig element i denne planen. Så det her elementet, tenker jeg, er både et resultat av press fra venstresiden i partiet, men også at erfaringene fra Hillary Clinton sin valgkamp i 2016 var jo også at de som jobbet innenfor kullregioner og kullindustrien ble aktivert av
Trump-kampanjen på grunn av at Hillary Clinton lovte en ambisiøs klimapolitikk, og det sådde frykt i de regionene og de ja, folk som jobbet innenfor den industrien om at de skulle miste jobbene sine. Og Clinton hadde ikke noe klart svar på om de skulle, hvordan de skulle ta svaret på i omstillingen. Så det her har Biden-kampanjen lært av og fått med det her elementet med rettferdig omstilling som en viktig del av sin plan. Og så har Biden lovt å sette i gang fra dag 1 med presidentordre eller executive orders og rulle tilbake Trumps klimapolitikk. Så nå kan vi forvente en tilbakerulling av tilbakerullingene. Og det her er en prosess som Biden ønsker å sette i gang veldig fort på grunn av at det amerikanske byråkratiet er jo sånn at det tar lang tid å utforme reguleringer og å få det gjennom offentlige høringer og hele den prosessen som skal til før reguleringer kan iverksettes. Det var en av hovedårsakene til at Obama sine reguleringer kunne rulle så fort tilbake av Donald Trump, var at de her tiltakene var ikke iverksatt ordentlig før Obama måtte gå av, og dermed så ble de lettere å fjerne. Så Biden har lovt at han skal sette i gang dette arbeidet umiddelbart. På dag 1 har han sagt at han skal sette i gang tilbakerulling av tilbakerullinger. Og så er det jo også da grønn vekst og grønne jobber som er et veldig, veldig viktig element i Bidens klimaplan. Det er hovedretorikken når Biden har holdt sine taler i valgkampen, så har det vært mye fokus på hvordan den omstillingen og klimapolitikken kan bidra til nye jobber og ny økonomisk vekst over hele USA. Ikke minst gjennom en sånn grønn redningspakke som det er snakk om nå i forbindelse med covid. Så den grønne redningspakka, den ser Biden for seg at det skal bli et viktig element i å få i gang investeringer innenfor en rekke områder. Ikke minst, selvfølgelig skal det jo gjelde å redde arbeidsplasser og hjelpe folk som har blitt arbeidsledige, men det skal også være en slags pangstart for å få i gang den grønne omstillingen og komme i gang med grønne investeringer. Så mer konkret så har Biden og Harris foreslått investeringer i, som skal gå innenfor infrastruktur spesielt. Og det her har jo vært noe som Trump har lovt hele sin presidentperiode å få til infrastrukturinvesteringer, og som det egentlig er stor enighet om i Kongressen, at det trengs investeringer innenfor den sektoren. Og da det som Biden har sagt er at man skal få til gode nye jobber i ny infrastrukturinvesteringer gjennom å oppgradere veier og bruer og sånne ting. Men også at man skal ha nytt strømnett, et smartnett har han snakket om, og bredbånd over mye større deler av USA. Og ikke minst at det skal være et ladenett for elbiler som muliggjør en omstilling mot elektrifisering, også i transportsektoren. Det skal være masse investeringer i offentlig transport, og det skal gjøres mer tilgjengelig, sånn at i byer som har mer enn 100 000 innbyggere, så skal man få til mer offentlig transport, for å unngå at folk blir nødt til å bruke bil i så stor grad som det de gjør nå i USA. Så er det også lovt en historisk investering innenfor teknologi og forskning. Dette er et viktig element i den planen som er gjort for å få USA karbonnøytralt innen 2035.
Biden har lovt at det skal være massiv investering i ny lavkarbonteknologi og forskning på dette området. Vi vet fra før at USA har veldig sterke ordninger og institusjoner som gjennom 40 år har stått for mye av den viktigste teknologiutviklingen i verden på energiområdet. Men det som Biden lover nå, det er et ekstra løft for å få fortgang i utviklingen av sånn kritisk lavkarbonteknologi, som for eksempel batteriteknologi. Så en stor del av de 2000 milliardene dollar, de skal brukes til forskning og utvikling og liksom, innovasjon innenfor teknologi. Og da er det snakk om batteri, og så er det det med CCS-teknologi som trenger et stort løft, og hydrogen. Så her er det satt av mye penger til det. Og så er det også en del av investeringene skal gå til transportsektoren, elektrifisering av den. Det skal være et massivt løft for elbiler over hele USA. Og den ladenettet som jeg snakket om i sted. Biden snakket også om at bilindustrien kan reddes på en måte gjennom elektrifisering og posisjonere USA som en viktig drivkraft i å få sin egen elbilproduksjon. Sånn som det ligger an nå, så er den amerikanske bilindustrien henger litt etter i for eksempel Kina og andre store bilprodusenter når det gjelder å produsere elbiler. Og Biden ser først at det kan skapes massevis av nye gode jobber, godt betalte jobber innenfor bilindustrien, hvis bilindustrien blir med på en sånn omstilling og et løft mot å få mer elektrifisering innenfor transportsektoren. Og så er det som en del av det her med environmental justice som jeg snakket om i sted, så skal det være mer fordelingspolitikk inn i klimapolitikken i USA, sånn at man skal i mer konkret grad ta vare på de sårbare gruppene og prøve å forhindre et stort problem i USA som er jo rasisme. Det har vært mange demonstrasjoner og protester nå de siste året når det gjelder, ja, vi har jo alle sett opprør i gatene mot rasisme og folk som blir drept av politiet og det her. Og Biden har på en måte tatt inn i sin grønne omstillingsplan at man skal også prøve å endre systemisk rasisme og ta vare på minoriteter på en helt annen måte. Og at en del av de her investeringene som han har foreslått skal gå til å hjelpe sårbare grupper og de som er fattigste i samfunnet med nye hus. Altså bygningsmassen skal oppgraderes til et lavutslippsnivå, sånn at det skal bli sånne ting skal også tas hensyn til. Og så gjøres det en helt konkret kobling mellom helse og forurensning. Der er det igjen ofte minoriteter og fattige grupper som blir hardest rammet av forurensninger. Og som en, altså helse og klima blir sett i en sammenheng her, og det skal også tas med inn i planen til Biden. Så rettferdig omstilling, det snakket jeg om tidligere, det at de som mister jobben i industrier som, der det skal gjøres en grønn omstilling i kullindustrien og olje og gass og så videre, de skal få en rettferdig omstilling og tas med videre. Så i oppsummeringen så kan man si da at grønn omstilling skal skje gjennom at klimapolitikk ikke lenger skal utformes i en silo, men på tvers av sektorer, og klima skal være et tema innenfor hele, eller alle politikkområder, og man vil nok se en mye sterkere
samarbeid på tvers av sektorer hvis klimaplanen til Biden blir iverksatt sånn som planlagt. Ja. Så ikke minst så har jo da også Biden sagt at USA skal gjennomta medlemskapet i Parisavtalen på dag 1. Og det kan jo Biden gjøre gjennom å bare sende en beskjed til hovedkvarteret til FN i New York om at USA skal melde seg inn igjen i Parisavtalen. Og da vil det ta 30 dager før USA blir med nytt. Og det er jo veldig gode nyheter for det internasjonale klimasamarbeidet, ikke minst for at USA er en veldig viktig aktør i og med at det er den største økonomien i verden, og også den nest største utslipperen av klimagasser i verden. Sånn at da USA gikk ut av Parisavtalen, eller da Trump meldte eller sa ifra at USA kom til å trekke seg ut, så førte jo det til en, hva skal man si, en barriere for å få til den ambisjonsøkningen som Parisavtalen er bygd på. Nemlig at hvert femte år så skal hvert land melde inn nye klimamål som er stadig mer ambisiøse. Og dermed skal man få til en god, hva skal man si, en positiv sirkel der man hele tiden landene utfordrer hverandre til å ta lederskap og få til en mer ambisiøs internasjonal klimapolitikk. Så det at USA nå blir med igjen i Paris, det er veldig bra for Parisavtalen og det internasjonale klimasamarbeidet. Men da blir også lederskap gjennom å vise, altså gå foran med gjennom egne handlinger. Det blir viktig for troverdigheten til USA. Og ikke minst ettersom USA har hatt denne vinglingen mellom å bli med i internasjonale klimaavtaler og så trekke seg ut igjen, og så nå melde de seg inn igjen. Det samme har skjedd jo under Kyoto-avtalen. Så for å få økt troverdighet, så blir det viktig for Biden å melde inn et bra klimamål fram mot klimatoppmøtet som skal være i Glasgow neste år, i desember. Sånn at utformingen av den nye NDC-en, eller klimamålet til USA, det blir et viktig punkt for å vise at USA er tilbake på ordentlig. Så er det jo da sånn at Parisavtalen sin effektivitet, den forbedres kraftig når den nest største utslippen blir med i samarbeidet igjen. Og andre store utslippsland som Australia og Brasil, som ikke er de mest ivrige til å ta på seg forpliktelser og gjennomføre sin egen nasjonale klimapolitikk, ikke lenger, de kan ikke lenger gjemme seg bak argumentet om at USA ikke deltar. Man kan også tenke seg til at klimadiplomati blir lettere i andre fora som har vært en viktig drivkraft for økonomisk samarbeid, internasjonalt samarbeid generelt og handelssamarbeid. Så det kan bli lettere med klimadiplomati i G7, i G77, i Arktisk råd. Ja, så G20 skal det stå der, ikke G77. Beklager det feil. G7 og G20 og Arktisk råd. Så der har det jo i perioden under Trump vært vanskelig å snakke om klimasamarbeid, rett og slett for at Trump har vært en klimafornekter. Så det har ikke vært lett å drive med klimadiplomati i de her mindre foraene, sånn som det har vært gjort før Trump. Men nå kan det bli for eksempel få til felles uttalelse fra G7-landene om at de ønsker å løfte klimaproblemet høyt på dagsorden. Ja, så det kan også være aktuelt for USA å delta i klimaklubber. Det vil si at man har mindre fora med land som er villige til å gå
først og ta på seg noen forpliktelser i tillegg til det som blir gjort under Parisavtalen, og at man gjennom å ha noen goder i den klimaklubben som er bare tilgjengelig for klubbmedlemmer, at man dermed kan få til en slags drivkraft for å få andre til å ønske å være medlem i en sånn klimaklubb. Biden har helt tydelig sagt at han ønsker at USA skal ta på seg en internasjonal ledende rolle innenfor klimasamarbeid. Samtidig så vet vi at det også skjer mye på delstatsnivå i USA. Det er mange delstater som har fortsatt med sin klimapolitikk, uavhengig av hva som har skjedd under Donald Trump sin presidentperiode. Og USA er jo en føderal republikk, sånn at føderalismen gjør at delstatene i stor grad kontrollerer sin egen energi- og klimapolitikk. Og ofte har det vært sagt at delstatene er som laboratorier som kan prøve å teste ut klimapolitikk på lokalt nivå eller på delstatsnivå. Og hvis det er en suksess, så kan andre delstater lære av det og innføre lignende politikk. Og dette har skjedd på flere områder tidligere, gjennom for eksempel utdanningspolitikk og helsepolitikk, som har ført til læring mellom delstater. Så det at delstater nå driver og tester ut klimapolitikk på delstatsnivå er en viktig faktor som kan føre til at klimapolitikk får, at man får læring og erfaring med klimapolitikk som fungerer og som så kan skaleres opp til andre delstater og til det føderale nivået også. Så har det vært en del allianser som har blitt dannet blant delstater og byer, befolkning og næringsliv. Det er allianser som We Are Still In og America's Pledge. De har oppstått nå i løpet av Trump-perioden som en slags demonstrasjon mot at USA meldte seg ut av Parisavtalen, og der byer og delstater gikk sammen om å forsikre på en måte resten av verden om at de skulle gjøre sin del for at USA skulle oppnå Paris-målene, uavhengig av hva som skjedde på det føderale nivået. Ofte er det dominans av demokrater i styringen av de delstatene og byene som har en sterk klimapolitikk. Blant annet California, Washington og New York og så videre. Men ja, så de delstatene har jo ofte vært styrt av demokrater og også hatt en befolkning som er positivt innstilt til klimapolitikk. Så er det en del andre delstater som ikke har det, og som ofte er styrt av republikanere, der man ikke har fortsatt å utvikle klimapolitikken etter at Obama gikk av som president. Og utfordringen nå blir å få til en føderal politikk som kan gjøre at alle delstater kommer i gang med den grønne omstillingen. Så er det et stort spørsmål om politisk gjennomførbarhet av en så ambisiøs klimapolitikk som det Biden har foreslått. Vi vet alle sammen at det er mye splittelse og politisk polarisering i USA. Og klimapolitikk er jo et felt der det har vært en stadig sterkere polarisering de siste årene, og det går ganske langt tilbake. Det startet allerede under Clinton. Clinton foreslo en energieffektiviseringsskatt, men den ble nedstemt i Kongressen. Bush foreslo en del klimapolitikk som gikk mest ut på frivillige avtaler og ikke var så mye pisk, men mest gulrot, så insentiver.
Obama hadde en ganske ambisiøs klimapolitikk, som, der han først prøvde å få gjennom en klimalov i kongressen, og det gikk ikke, for at det var fullstendig umulig å få til et flertall i kongressen. Så derfor gikk han for presidentordre og såkalte executive orders for å få gjennomført en del klimatiltak. Men de ble ikke iverksatt, og nå ble de også tilbakerullet av Donald Trump gjennom hans fire år i presidentstolen. Og så får vi nå Biden som prøver å rulle på igjen ny klimapolitikk. Alt dette er jo da et bilde av hvor omskiftelig den amerikanske klimapolitikken har vært på føderalt nivå. Og mye av Bidens klimapolitikk blir avhengig av hvem som får flertall i senatet. Sånn som det ligger an nå, så vet vi at republikanerne ligger an til å få et flertall. Mye står og faller på to omvalg i Georgia den 5. januar. Og Georgia er tradisjonelt sett en veldig konservativ delstat, der man har hatt republikanske senatorer som har vært representanter derfra i alle år. Og det skal mye til å tenke seg til at demokraterne skal vinne begge de to senatorene, og det må til hvis de skal få flertall. Men det får vi se på. Hvis republikanerne får flertall i senatet, så kan de hindre Biden i ganske mye av det som han har foreslått å gjøre i sin klimaplan. Så blant annet så er det jo kongressen som styrer budsjettene og bevilger pengene. Og det er ikke, det kan vel være tvilsomt om Mitch McConnell og flertallet av republikanere da vil bevilge så mye som 2000 milliarder dollar til klimapolitikk, som ganske mange av republikanere er uenige i. Det har vært en del snakk om at unge republikanere er på glid i klimaspørsmålet og har på en måte litt andre holdninger enn de eldre i partiet. Men det gjenstår å se om man kan få til en slags deal med et flertall av republikanere i senatet. Kanskje går det an å få gjennom en krisepakke, for eksempel, der en del investeringer kan gå til grønne formål. Og for eksempel energiteknologiinvesteringer. Det ble gjort under Obama og finanskrisen. Da var det en del av pengene som ble vedtatt i krisepakka den gangen gikk til grønne investeringer. Så er det også en splittelse innad i det demokratiske partiet på noen av de her spørsmålene. Man har en progressiv del av partiet og en moderat del av partiet. Og det er ikke sikkert at man kan få til full enighet om alle spørsmål rundt klimapolitikken og en klimalov. Hvis man for eksempel, la oss si at Biden må forhandle med et republikansk flertall i senatet, for å få gjennom en klimalov som må kanskje moderere sin klimaplan ganske kraftig. Det vil nok provosere mange av de progressive i det demokratiske partiet, som ønsker seg en veldig ambisiøs og nyvinnende klimapolitikk, noe som ligner på Green New Deal. Så det vil antageligvis bli en debatt mellom progressive og moderate på dette feltet. Og så er det også en del av demokraterne som representerer kull og olje- og gassstater, for å si det sånn. Delstater der kull- og skiferindustrien er viktig for økonomien. Så det kan også være et problem å få med seg alle demokrater fra den type delstater inn i en veldig ambisiøs klimaplan. En ambisiøs klimapolitikk. Så sjansen er stor for at Biden blir nødt til å bruke executive orders, presidentordre, for å få iverksatt mye av klimapolitikken sin.
Og han har en stor frihet til å skrive ut sånne presidentordre og utforme nye reguleringer, som jo tar tid, som jeg sa. Det tar et par år fra man foreslår en regulering som skal gjennom utarbeiding i Miljødepartementet, for eksempel, som skal utforme teksten, og så skal det ut på offentlige høringer, så skal man bearbeide reguleringene og tilpasse før de kan sluttføres og iverksettes. Og ofte blir det her da tatt inn i rettssystemet gjennom at forvaltningen blir saksøkt for å ha laget enten en for streng regulering eller en for mild regulering. Og man kan forvente at Høyesterett blir involvert til slutt gjennom å ta beslutninger om de her reguleringene skal iverksettes eller ikke. Og som vi vet, så har Høyesterett fått et konservativt flertall i løpet av Trump-perioden, sånn at det kan være vanskeligere for Biden å få bruke og få gjennomført sin klimapolitikk gjennom sånne presidentordre enn det var for Obama, som hadde et annet flertall i Høyesterett. Så det er også et element som blir spennende å følge med på. Så det vi ser er jo at det har vært en ustabilitet i klimapolitikken i USA, der man ruller tilbake klimapolitikk, man ruller på igjen klimapolitikk, og pendelen svinger voldsomt fra administrasjon til administrasjon. Man får nye politiske majoriteter, så svinger politikken i takt med skiftene. Og det er jo det vi kan forvente nå, da, at vi får en ny periode der USA blir veldig aktiv i klimapolitikken. Det som er utfordringen er at de her tiltakene får ikke tid til å bli iverksatt, og klimatiltakene får ikke tid til å virke før de blir fjernet. Sånn at for utslippene i USA sin del, så kan man jo si at den føderale politikken har egentlig ikke hatt så veldig stor virkning på utslippsnivået i det hele tatt i USA. Det er mer stabilitet i delstatene og mindre på føderalt nivå, rett og slett. Så delstater som California, som har hatt en ambisiøs klimapolitikk over mange år, og som er en stor del av den amerikanske økonomien, har hatt en større innvirkning over tid enn det som har skjedd på føderalt nivå. Så er det mer stabilitet i fornybarpolitikken. Det har vært sterke og stabile støtteordninger for forskning og utvikling innen fornybar teknologi over mange tiår i USA. Og det vi ser også er at det har vært store budsjetter til innovasjon og sterke forskningsmiljøer som er blitt bygd opp. Innenfor Department of Energy så har det vært storsatsninger gjennom sånne spissa, effektive labber som har blitt dannet, og forskergrupper som har jobbet spesifikt for å utvikle innovativ teknologi. ARPA-I er et eksempel, og Biden har foreslått ARPA-C, som skal være et forskningsmiljø som er dedikert spesielt for å utvikle lav karbonteknologi. Og de nasjonale laboratoriene har også vært veldig viktige for å få gjennom ny og banebrytende teknologi. Man har hatt gode insentivordninger for å få ta i bruk fornybar energi gjennom sånne production tax credits og lånegarantier som har vært stabile helt siden 1990-tallet. Men noen av de her har vært avhengige av jevnlig fornyelse i Kongressen, men til tross for det så har det ikke vært brudd i de støtteordningene. Det har vært sånn at de har fått en jevnlig fornyelse hele veien helt siden 1990-tallet, sånn at insentivordningene for å få fase inn mer fornybar energi har faktisk vært ganske stabile i USA.
Og det har vært tverrpolitisk støtte til å bevare budsjettene for de her støtteordningene som jeg har gått gjennom nå, både de institusjonene og forskningsmiljøene og insentivordningene. Det har vært tatt vare på gjennom hele Trump-perioden, til tross for at Trump selv har prøvd i hvert nasjonalbudsjettforslag siden 2017 å kutte budsjettene radikalt. Han har blant annet foreslått mellom 70% og 100% kutt i noen av de miljøene innenfor Department of Energy, blant annet ARPA-E. Men det gikk ikke gjennom i Kongressen. Så det har vært en tverrpolitisk støtte til fornybarpolitikken, mye mer enn det har vært i klimapolitikken. Ja, så det vi kan forvente der, det er jo at det blir en ny storsatsning på klima- eller fornybar teknologi under Biden-Harris administrasjon. Og kanskje kan vi se for oss at USA blir en større deltaker i et grønt teknologikappløp enn det de har vært tidligere, eller de siste årene i hvert fall. Så det var det jeg hadde tenkt å si som innledning. Takk for oppmerksomheten, og jeg tar gjerne imot spørsmål hvis det er noen av dem.